ferdig. Jernskog, hvem har gjort det? Å, konge med meg. Hva faen tar vi da? Nei, det er noe... Ja, det er bært å gi loppe her, nå skal jeg ligge kalle og fremme jo. Ja, jeg må se det skrep der på tippen. I så tippen, ja. Og det var ikke noe farlig kalle, for det regnet sånn i helvete. Og så fikk jeg se dette. Og de bygde såpass. Nei, det blåser ned mot kanal, vet du, så. Ja. Det blåser ned, ja, det regner. Ja, det regner. Har polisen... Ja, det regner, ja. Brannkorten ut og tannet og hjelp på det. Jo, det er han. Hva sa polisen til det da, altså? Hva sa polisen dem? Du, prat ikke på det. Nei. For da får du gjøre bare meg og begrave meg. Begrave deg? Hvorfor det? Klappa av stadiet av bare om. Skal det bli? Skal det bli? Har du fått noen brev at du skal... Du er her nå i helvete i dag. Ja, jeg vet. Jeg fikk reda på det da, klev inn i du. Fy faen! Skal du på ting, altså? Skal vi med deg? Skal vi med deg? Jeg kan... Nei, jeg skal bli med deg, jeg skal hjelpe deg. Jeg kan være din advokat, jeg vet du. Det er den der ansvarsfrågan. Jeg er din advokat, Hasse, det vet du. Fengsel, nei. Han får ingen fengsel. Jeg kommer aldri å få. Per Fredriksdal har jeg sett noe så. Ja, men du skal inn til fengsel, altså. Du skal være frisoppen. Per Fredriksdal. Stjal bil, da. Stjal bilen din. Din bil. Hvems bil, Stjalan? Ja, du. Ja. Nej, jag blir hjälper, Hasse. Jag ska bli din försvarsadvokat. Vi tar saken vi tog. Den tar jag galant. Ja, men satt och inte säger det. Nej, helvete, det går inte. Jag får det med dig och jag, vet du. Ingen begravning här, nej. Nej, hur kom du till stan idag? Gick du igenom Palmvikekassen? Du är en fin, då har jag markerat på bolaget. Såg du vad svart det var i gatorna? Såg du allt salt? Fyr og bak til bolaget, fyr og bak til bolaget, fyr og bak til bolaget, fyr og bak til bolaget. Hasse, Hasse, så du hvor svart det var i Palmvik, sand og salt. Gikk du gjennom det? Du sørpa gjennom. Jeg skal vel knalle deg. Sørpa deg i svart, vet du. Kunne du komme gjennom det? Hvor kom du gjennom det da? De har pils. Hva? Gikk du rundt, kanskje? Ja. Det går ikke å gå gjennom Palmvik, det er svart og sand og salt, alt mulig jævnskap. Vi skulle jo alt mulig her på gaten. Hvor kom det? Jeg skulle ha vært det. Ja, det var skumt det. Men da ønsker jeg lykke til, altså, med tingen. Jeg skal hjelpe deg. Jeg gjør det gratis. Ja, jeg sier sammen. Det går ikke. Vi skal fikse det, altså. Ok.